Det oktober, og for de aller fleste så begynner båtsesongen å nærme seg slutten. Men for de som holder ut, så kan det tenkes at det vanker ganske bra belønning. I dag skal jeg være med Arild Falkfjell, også kjent som Falken, på trollingfiske på Mjøsa. Og han driver trollingfiske på et helt annet nivå enn meg. Jeg håper at han har lyst til å dele noen fisketips, og at vi kan snakke litt om hvordan han bruker elektronikken sin for å lykkes best mulig. Det ligger an til å bli en kjempedag på Mjøsa. Jeg klar. Arild, du klar? Jeg klar! Med lys og lik linje som båten. Det greit når vi skal ned igjen. Da skal vi takle litt. Det fire stenger. To skal gå i overflata og to skal gå ned. Da setter vi overflatestengeren først. Så setter vi en sild og en løve. Da ble det løve i den skallen. Så bruker jeg tannpirker for å stive av så det ikke skal endre gangen. Hvis du kjører litt bølger. Dette er da en tyreskalle som er laget av en Joachim Bakken. Låser av med en tannpirker. Flipper av. Jeg bruker da å sette kroken cirka på høyde med fettfinnen, midt i fisken. Jeg går gjennom, noen tar den bare inn i kjøttet. Jeg foretrekker gjennom. Så det en krok her, og en bakkrok, som henger helt på stjerten. Jeg har oppdaget at ofte så får du bomhøgg, at den bare lugger stjerten. Og luggen i stjerten der, da sjansen mye større for at den sitter, enn bak krok nummer to sitter her. Skal vi se bøyene opp sånn cirka. Skal vi se hvordan den ble i vannet. Roterer da som en elvdøyfisk. Nå er farten vår 1,8-1,9. Jeg vet at vi kommer til å sette ned farten litt når vi går ned i gang. Da er det en grei, for da når farten blir lavere, så går vi litt saktere. Da nuller vi, så slipper vi. Nå skal vi på med bly. Da tar vi på morgenen ganske små bly, så kjører jeg helt overflata. Det litt bølger i dag, så da kjører jeg 40 meter bak på den siden, og 45 meter bak på den siden. Da setter jeg på blyet etter 10 meter. Så den der har en tapp. Og så tappen på innsiden. Så slipper du å miste blyet. Så det laget planerbord.
nettlinja, eller utløser deg selv. Det er skotteklippet, det er en dupp, og det er en karabinkrok fra Biltema. Årsaken er at når du kjører i bølger, så synes jeg at den originale skotteklippet har en tendens til at du kan snurre en gang. Det unngår du nå, du vil aldri få snurre og få feil på grunn av det. På lina. Nå går det på kroken. Så ser den ut. Jeg tenker at du får litt mer tyngde når du slipper ut. For selv om vi når vind bakfra, så går det artig lettere å slippe ut. Så kjørte jeg nå 40 meter på siden her. Da satt jeg 60 på tallerkenen min. For jeg vet jo at den pulken der er 20 meter ut. Ergo så vil den gå helt ut. En stein er satt, og vi har begynt å fiske. Så må du alltid huske på å sjekke retning når du driver om det andre båter i området. Når du står bak over denne her. Nå skal vi sette på en litt større til. Litt kalle den der. Også går vi i overflata. Samme prinsippet. På den så kjører vi i tillegg en action-disk. Den gir litt mer levende gange til bete, og du kan påvirke måten den blir gående på. Du ser nå, så kjører du fisken. Den svømmer mer for deg. Du har mer bevegelse inn, det er mer liv inn. Det gjør reksfisken. Da har vi gjort klart en stang til. Vi skal være ned på riggen. Vi skal kjøre ned på 12-13 meter. Vi setter den sakte ned. Det er viktig med sakte. Men her da, når du kjører angfisk, så skal du bruke tid på å justere en angfisk. Så skal du rase den ned på riggen, så stansen er ganske stor for at den forskyver seg. Hvis du da ser på skjermen her nå, så er jo det Lowrance Electronics. Som er den svingeren som er koblet til. Du ser kula, eller dyptrykkloddet, går ned der. Da er vi nå på ca. 12 meter. Kommer bort redelsen på snella, den sikkert ikke. Da vil vi se at du har dyptrykkloddet. Så har du en flash her. Så har du betesfisken bak. Det som vi ser går her, det er faktisk fiska som svøm under oss. På liveside så vil du kunne se hvordan fisken oppfører seg i forhold til bete. Der kommer det en fisk, og det kommer to fisker på oversiden. Så spørs det om det er for tidlig på morgenen til at du er interessert i å rigge opplegg. Det er ikke sikkert at det er rett. Du ser det kommer tre stykker sammen. Ofte går ørretene sammen. Flere. Der var det ingen som bremset opp, så jeg var ikke interessert. Det vi ser nå er fra venstre mot høyre, så er det bakover i kjøreretningen. Ja. Jeg bruker da forward mode på livesighten. Men svingeren peker bakover i stedet for forover. Det som er foran båten er ikke jeg så interessert i. Jeg er interessert i det som skjer bak båten, altså der jeg har betet mitt. Da gir det en helt rå oversikt da. Ja, du har det som du kombinerer med 2D og downscan og sidescan, så har du rimelig god kontroll på hva som skjer. Og så mener jeg at ekkolodd alltid har vært det som egentlig. Et ekkolodd gir deg muligheten til å fiske på steder hvor du har mer trua. Du finner bete, du finner betestima. Du ser aktiv fisk på sidescan og på 2D. Downscan kan du bruke til å plukke et større individ. Du skal se litt på det etterpå. Mens liveset, med at du har kontroll på bete, du ser flasheren tydelig, går opp og ned.
Vi ser agnfisken tydelig, gjør bua. Den går opp og ned. Så har du full kontroll på baitheads. Du kan også tilpasse kjøringen din på en sånn måte at den trekker til seg fisk, eller frastøtter fisk. Så gjelder det bare å finne ut hva er det som funker den dagen. Men LiveSight kan gi fisk ved å tilpasse kjøringen, mens et ordinært ekkolodd. Det gir deg indikasjoner på hvor du bør fiske mer, hvor du bør konsentrere fiskingen din. Mens LiveSight, det mener jeg faktisk gir fisk. Det har jeg flere bevis på i løpet av året i år. Og to av de ørretene som har tatt over 6 kilo i år, de er tatt ved hjelp av tilpasning av hastighet i forhold til fisken. Vi har da flyttet oss inn i pilothousen. Vi har da satt 4 stenger, 2 i overflata og 2 på riggen. Inn her så har jeg 3 skjermer. Overkill for mange, men her er min hobby. Jeg bruker ikke penger på jakt, rifler, børsa og ammunisjon. Jeg bruker penger på fisking. Så her er 2. Da var det en Sundance Live 12. Og så er det en HDS Carbon 12. Men Carbon, den går da som radarmaskin. Og skal i utgangspunktet utelukkende også brukes til det. Så på dager hvor det ikke er mye båter ut, eller på dager hvor det er sol og fint vær, så det er ikke alltid jeg bruker radaren, men en funksjon som er kjekk å ha på radaren når du er ute og fiske, det er uansett når du skal stå ute sånn som jeg gjør, det er å sette opp en alarmzone, sånn at du får beskjed hvis en båt nærmer seg fronten din, hvis jeg står med ryggen til. Da vil jeg få alarm på skjermen min, som gjør at jeg kan få hjelp til å se fremover, selv om jeg står bakover og kikker. Og så er det klart at når du for eksempel på natta, eller du skal kjøre nærme bergvegga, du skal dra helt inntil et eller annet, så er det jækla greit å ha kontroll på plenebordet sin. For det er faktisk plenebordet min, jeg kan da legge dem helt inntil en bergvegg, eller jeg kan nei, det er helt ikke noen som kommer imot. Du har kontroll på det som ligger i nærheten av deg selv. Og som du selv føler at du ønsker å ha kontroll på. Det hjelper med det, rett og slett. Vi kan ta utgangspunkt i det jeg kaller hovedenheten min først. Jeg har en autopilot som jeg kan styre. Jeg kan sette den opp til å kjøre mønster, spiral, jeg kan sette navigasjon, jeg kan sette ruta, jeg kan gjøre alt sånt. Det er da ene biten som jeg har på min skjerm. Så har jeg et kart. Som da er fra Team Kolibri, som jeg samtidig logger på selv for å ha på et 100% kart. Så ser vi at noe er fra det gamle kartet, og noe er noe som er logget selv. Hvordan logger du? Jo, du går og aktiverer Genesis Live. Så kan du hele tiden oppdatere kart, eller lage kart på nye sjøer. Sjøer som du aldri har vært på, sjøer som du ikke får kjøpt kart på. Så du har muligheten til kreere ditt eget kart oppe på en minnebrikke, hvis du ønsker det. Det vil være nøyaktig. Og det eneste du må huske på er at hvis du har et oppdemt vatten med endrende vannstand, så vil et sted som var 5 meter djupt, hvis det er full vannstand, ofte kan være mye grunnere hvis det er neddemt. Så det er ingen et kart med dybda på, inget fasitsvar, det er et hjelpemiddel det også.
noe vil endre seg. Men det er i hvert fall kartet. Og så har jeg da den neste enheten på skjermen min. Det er da et rent 2D-bilde. Mitt 2D-bilde, det er sett opp med medium sharp. Det er sett opp til 30 meters djup. Jeg har lite interesse av å se hva som er under 30 meter, for jeg fisker ikke på det uansett. Jeg kjører med ganske høy følsomhet. Det kan se rotet ut for enkelte. Hvis jeg tar ut kun kartet mitt. Det var fryktelig med steg i toppen. Men jeg får med absolutt alt. Og det, du ser det står masse fisk litt djupere nede her. Der er en som har vært oppe på riggen og gått ned igjen og kikket. Men når jeg har satt opp mitt oppsett i kombinasjon, så har jeg en liten stripe helt til høyre når jeg kjører downscan. Den downscan er da satt opp med fishreel. Jeg kjører høy kontrast. Jeg vil ha tydelige signaler tilbake. Men det er en vesentlig ting i forskjell på min downscan og min 2D. Min 2D kan for mange oppleves som rotet, et dårlig bilde, et urent bilde. Mens min downscan vil kunne oppfattes, der får du ingen informasjon. Gjennom å kjøre fishreel, så kjører jeg følsomhet på min svinger på 55%. Og en høy fargelinje for å få tydelige tegninger. Hva oppnår jeg? Jo, fra det rotete 2D-bildet mitt. Og over på min downscan, hvor jeg da kjører med 55% følsomhet. Du har nesten ingen informasjon, annet enn noen små tegninger som kommer fram. Hva er de tegningene? Jo, det er tegninger av fisk som er stor nok, eller står sånn i kon, at de kommer fram på downscan, selv om jeg kun kjører med 55% følsomhet. Det vil da si at med stor sannsynlighet så er alle fiskene som kommer opp på downscan for meg, som kjører med den lave følsomheten, større individer. Og så er det ingenting som sier om det er ørret, eller om det er gjedde, eller om det er vedebuk, eller om det er brasme, eller hva det er til Mjøsa. Men det er i hvert fall større fisk. Og så er det jo det viktigste med å komme seg ut og fiske, det er å fiske, det er å være ut. Men det er klart, når du først er ut, så ønsker du også at du i utgangspunktet skal ha muligheten til å få større fisk. Og gjennom å bruke downscan i kombinasjon med 2D, sånn som er her, så mener jeg at mitt ønske, eller mitt oppsett, gir meg de beste forutsetningene for at jeg skal få oppleve sånn som jeg ønsker.
går opp, den går opp. Jeg er en nupp i stangtuppen. Da så snakket vi litt om det jeg kaller hovedskjermen. Så kan vi også ta litt på den skjerm 2 da, som er alle mine svingere er koblet, eller både livesighten og AI-3-svingeren er koblet inn mot hovedmaskinen. Og så er det nettverkskabler over, så jeg kan kjøre fritt mellom alle skjermene. På skjermen der så kjører vi livesight. Som jeg tidligere snakket om, så ekolodd gir deg signaler om hvor sjansen kanskje er større og hvor du bør fokusere feskingen din. Mens livesight som da skjer her, main er faktisk også kan hjelpe deg med å fange fisk. Hvis vi nå ser på skjermen sånn som jeg har den, så kjører jeg forward mode, men svingeren er montert motsatt vei, sånn at vi faktisk ser bak båten. Vi har nå tre beta agnfisker nedi. En ligger på 11 meter, en ligger på 13-14, og en ligger på 16. En ligger stanglengde pluss 2 meter, en ligger stanglengde pluss 4 meter, og en ligger stanglengde pluss 6 meter. Så jeg stepper opp det, så det blir som en, ja, kaller en trapp, eller en steam, eller hvordan du velger å se. Det vi ser her, det er fisk som passerer. Det er ikke alle fisker som er interessert. Det kan være bete, det kan være andre typer av fisk, umulig å si. Det som kommer opp her nå, det er bunn. Under her. Det du kan se da, med å bruke livesightene, her kommer det forresten en fisk. Skal vi se om den er interessert. Den går opp. Og den tok ikke. Det er litt usikker, det er mulig han ligger der fremdeles. Han ligger på bete fremdeles. Det er jævla kjekt sånn som er her oppe i taket. Jeg har speil, ikke for at jeg er glad til å speile meg. Men jeg har også full kontroll på stangtuppene. Uten at jeg trenger å snu meg. Den fisken, den gikk. Den var ikke, ble ikke lokket av vårt bete. Her ligger det en ny igjen. Der kommer det inn en fisk. Står en her. Så kommer det en inn. Er det noe snart? Det gikk en ned. Han passert utenfor kona.
Men i og med at jeg kjører med agnfisk, så ser vi helt tydelig at agnfisken går. Ser agnfisken går. Den prikken du ser foran agnfisken, det er faktisk svivelen. Så du er på det nivået at du ser svivelen foran agnfisken. Og nederst der så henger det da en flasher med en agnfisk bak. Når du, det er klart, du blir rimelig fremoverrettet, og du blir rimelig... Du bruker mye tid på å se på skjermen, lese informasjon. Det kan være at den fisken som var i sted, hvorfor tok den ikke bete? Går bete feil? Er det skadet på bete? Er fargene feil på agnskallen? Noen mener at det ikke har noe å si, jeg mener at det har noe å si. Det vi ser da, ofte så har det blitt meg fortalt at ørreten kommer alltid bakfra, og så tar ned en bete, og så biter den. Livesighten har derimot gitt meg et helt øye innblikk i det. Langt de fleste fiskene, de tar du igjen, altså de kommer forfra, foran båten, enten for at de svømmer motsatt vei, eller for at du kjører fortere inn hjem, eller at de blir interessert i at de rett og slett merker vibrasjon, bevegelse i vannet og oppsøker. Her står det en fisk, kommer en fisk under. Langt de fleste fiskene kommer gjennom bildet, går bak til bete. De som er interessert, de vil snu og gå fram igjen til bete. Kanskje de bare er å sjekke, kanskje de er nysgjerrig. Eller i beste fall så er de sulten og tar bete vårt. I stedet så hadde vi et hugg på den nederste. Som dessverre ikke satt. Sånn er det. Kan ikke få alle. Så har jeg en liten stripe under her. Det er sidescan. Den sidescan har jeg satt opp til å se 40 meter på babordsiden av båten. Og 40 meter på styrbordsiden. Men det er ikke bare at den ser 40 meter. Den ser... tar utgangspunkt i den tusjen her og ser at båten er i midten, så ser den 40 meter ned og 40 meter hele veien. Hvordan kan du bruke den informasjonen og vite at en fisk for eksempel er sånn som den stimen som står der på der? Den står da 40 meter fra oss. Hvordan kan du bruke den informasjonen? Jo, det er jo sånn at kona på toden vil jo dekke en del av den biten. Det vil si at hvis du får se en fisk på sidescan og på toden samtidig, så vet du at da er den mest sannsynlig under båten. Men hvis du får opp fisk på sidescan som du ikke ser på toden, så betyr det at den står i det øvre vannlaget. På siden av det. Og sånn som vi kjører jo et plenerbord oppi nå, og det er greit å vite om fisken står heit eller om den står på bunn. Så kombinasjonen da, mellom ja, kartet, den synes jeg er en nødvendighet, men 2D, downscan og sidescan på å lese hvordan fisken, hvor fisken står i vannet, synes jeg er viktig. Og sidescan, fordi at da har du full kontroll på betet ditt, da har du full kontroll hvis det kommer fisk inn, og du ser hugget når det skjer. Ja, men det ser du på stangen likevel. Ja, du gjør som regel det. Men hvis du har en litt stiv stang, du får på en litt liten fisk, så det er ikke sikkert at du får med det. Og du kanskje kjører en time, to timer uten at du har sjekket betet, for det er jo ingenting som har skjedd. På livesight, så vil du se det med en gang, og du slipper å kjøre den tida med et bete som ikke fisker som det skal. Det kan henge en liten abbor, det kan henge en undermåler, det kan henge hva som helst egentlig, det kan henge en kvist, eller ikke kvist da, men noe blad, et gang som har satt seg på betet. Du vil se det med en gang, og du effektiviserer fisketida di. Så for meg så vil jeg påstå at livesight er et verktøy, og kanskje hadde vært det også det viktigste verktøyet i båten.
når du kjører riggfiske. Det litt interessant, fordi at Longsight jo egentlig ikke laget på trolling. Nei. Det jo egentlig en tilpasset bruk, en ekstra funksjon som dere har begynt å bruke, som gir dere mye mer enn det som var intensjon. Ja, Longsighten var vel også egentlig en spinnfiskeenhet. Men ved å bruke den i forward mode, men se bakover, så oppnår du egentlig det samme som en spinnfisker som ønsker å se forover, eller ha en vribar svinger som kan lese rundt seg. Og det som fint med livesighten da, er at du kan jo tilpasse både hvor djupt du skal se. Du kan tilpasse, nå liker jeg 25 meter da, for at jeg ser 30 med det, men du kan tilpasse også avstand forover og bakover. Og hvis jeg setter et bete 40 meter bak, så vil jeg fremdeles se deg. Det synes jeg ganske fenomenalt. Av og til så kjører jeg grunt med ene riggen, og kanskje 20 meter bak, si 5 meter, 20 meter bak, den ser jeg. Og har fremdeles se den som er på 20 meter og 5 meter bak bare også. Så du har en ekstrem bredde og rekkevidde i livesighten som gir muligheter og som gir deg mye informasjon. Så det er livesight er topp. Enkelt og greit. Så selv står en årsak etter forma. Gjedde der? Gjedde, eller i hvert fall en større fisk som driver og presser. Mm. Det blir litt sur stemning nå. Mm. Men du ser på lengden på noe sånn, og etter så kan det fort være gjedde. Enkelt sånne fisk der på 20. Som har svømt den veien, kjører det på turbulensen bak. Det å knyte angstskala er også noe som kan være greit å vise fram. Mange bruker sluknuten bakerst. Det gjør ikke jeg. Jeg stikker tråden, trøbbelkroken har en rygg. Jeg stikker tråden opp. Legger den bak. Så snurrer jeg 7-8 ganger bakover bare. Så går jeg motsatt vei. Ned der. Da sitter den. Så klipper jeg bra det bakerst tusen. Og så tar vi en ny krok. Samme prinsippet, det en rygg. Du går inn, ned. Og så liker jeg å ha den bakerste kroken et godt stykke bak, i hvert fall sånn som det har vært nå i siste. Det har vært en del løsbett, i hvert fall for meg. Så den kroken der blir hengen på stussen på angstfisken. Sånn cirka. Da kjører jeg angstfisk på 14-15 cm, 16 cm. Samme. Seksjon 8 gang, opp. Trekk etter. Der er anglene rigget. Fluorkarbon anbefales.
mer, tåler mer av juling, eventuelt gjeddetenner, samt at den er usynlig. Så kan jeg diskutere hvor sunn fluorkarbon er for miljøet, når jeg er i hvert fall på markedet. Få meg hilse på Svein Bangskalle. Så er det en tyreskalle, som jeg trer opp i topphølet. Trekker meg gjennom. Tar hylsa inn på pinnen. Det er den låsingen som skal til for å låse tråden. Og så setter jeg på en actiondisk foran der. En stang med actiondisk bruker jeg stort sett alltid å ha. Jeg er nok langt mindre nøye enn mange, da, med tanke på at det skal være 80 cm, 85 cm til svivel. Jeg begynner på en avstand, og så, hvis jeg må knyte om flere ganger, så blir tråden kortere. Og når det går til så kort at jeg kommer på en 75 cm, så bytter jeg ruten. Så tar jeg da tannpikeren. Tannpikeren er viktig. Det er viktig, skal jeg ikke påstå det, men jeg stiver i hvert fall av bete med tannpirker. Så hvis du kjører i bølger, så blir den mer stabil. Sånn er den i prinsippet helt låst. Inn i skallen. Tannpirker uten fluor. Låse av. Klippe til. Så tar jeg vare på den der. Cirka midt i fisken, gjennom, bryt opp, den henger på stussen. Den som jeg da tok vare på, den låser jeg da actiondisken med etterpå. Hvor langt foran skallen sitter actiondisken? Det kan du faktisk variere litt etter hvordan du vil ha bevegelse. Du kan se litt på deg. Nei faen! Unnskyld språket, den er glatt. Lykken? Ja. Gjedde? Bitemarker rett bak kroken. Gjedde? Nei, det, ja, det vet vi ikke, men... Det er dagen i dag, Dag! Vi er oss ferdig med her. Da har vi da den ørtslig langt foran. Hvis det da skjer så... Ganske stor ørtslag. Ja, leksendisken er fremdeles. Du ser at du får en sånn vibrerende gange i bete for deg. Det går fint. Lytte. Actiondisken litt nærmere. Hva skjer da? Litt større bua. Litt saktere. På den måten skal du faktisk bruke actiondisken også. Som justering. Hva skjer hvis du tar den helt inn på skallen? Selv om den går strammet den mer, så ser den går ekstreme bua.
en hegge. Det kan jeg si med en gang. Dette er ikke gjedde. Det er ingen gjedde. Det kan jeg si med en gang. Det kan jeg si med en gang. Det er ingen gjedde. Jeg sa for to minutter, ta det med ro, en kjem. Det er tidsspørsmål. Den står høyt. Den går opp, den går opp. Nei, den går ikke opp. Så er det ikke bra. Nei, den går opp. Nei, stopp med det. Jeg skal ta... Jeg må ta takt, da. Jeg setter ikke godt. Det er funning der, da. Har du begynt å veie igjen? Jeg tørs ikke fortelle at han sier bare hvor oppsatt det. Hvor er det han der? Ja! Helt kongefyr. Ja, det er 473. Det er tatt på flasher og rinoskalle. Oppsett AK Hans Ivar Hagsveen. Fantastisk. Som blir fiskerøt. Helt korrekt. I hvert fall, og så er det en som er litt lettet av deg, som har lurt deg med på Mjøsa for å være med bare. Det var en dag på Mjøsa. Jeg hadde jo egentlig ikke tørt å si det, men jeg hadde jo et mål om å få lov til å se en skikkelig hundreørret. Ja. En ordentlig Mjøsa-ørret, 73 centimeter. Ja. Det var... Det tok tid, men den kom. Dæven. Og sånn er det. Det gikk bare for å plukke dem. Men fantastisk artig, og fantastisk artig å kunne dele mine tanker om ekkoloddet med deg, eller? Det synes jeg også har vært veldig spennende. Jeg synes det er supergøy å se hvordan du bruker LiveSight. LiveSight er jo et verktøy som jeg har brukt mye til spinnfisk og vertikalfiske. Jeg har liksom ikke tenkt på det som et verktøy til trolling. Nei. Men måten du bruker det på med å bruke forward baklengs, det imponerte meg. Jeg har jo bestandig sagt at ekkoloddet gir deg mulighet til fisk der du har større trua. Du ser betefisk, du kan se aktiv fisk både på 2D og på sideskan, men livesiten fanger fisk. Tusen takk for en kjempefin dag på Mjøsa. Ja, det gikk med det. Supergøy å være med deg. Ja, da tar vi en ny en i mai uten kamera, så skal vi få hala fisk da. Det hadde vært kjempegøy. Den utfordringen tar jeg. Alt var det. Takk for at du ble med på tur. Helt topp! Vi ses! Yes!